Ja, da vi på dag 6, og nå skal jeg sile. Jeg snakket til meg selv.
ble det den med avfall. Og den med avfall. Cirka 12-13 liter, tenker jeg. Så nå skal jeg ta mer sukker, 2 kilo, og så 5 liter med vann. Sukkeret skal bløtes opp i sånn passe varmt vann. Og så skal det oppi her, og så skal det gjære videre. Smelter i det varme vannet. Kilo med sukker oppi her. Sparer jeg litt.
Men da setter jeg på lokket med gjærlås. Siste halvkiloen, den sparer jeg til en annen dag. Dagen etter omstikkingen. Da skal jeg ha i den siste halvkiloen med sukker. Sånn, da er det på med lokket. Og så skal du få lov å putte det videre. Da skal de få lov å stå og avgjære, som det heter, en del uker før de skal stikkes om.